Da må Truls og Kjell og Elin Fagerbakk også introdusere vi her nå. Hun skal komme på senere etter pausen. Vi har veldig mye godt i vente, så det kommer mange kvinner til, og også menn. Men vi skal også snakke litt sammen her i et lite panel. Mange ting vi kunne ta tak i, men vi tar ned noe av det som kommer fram i innleggene her. Og det som vi har som overskrift her nå, hvordan skal menigheten forholde seg til samfunnsutviklingen? Og Elin, begynner vi med deg. Når vi sitter og hører på Truls og Kjell her, og hva tenker du om, hvor er vi kristne i dette? Og hvilken oppgave ser du for oss at vi skal ha inn i dette? Jeg synes jo denne konferansen er veldig fin, og tema reis deg i Guds menighet, og det er klart at når vi hører hva som skjer, og når vi leser om hva som skjer, så er det jo en tid for oss som Guds folk å ta blad av munnen, våge å snakke om ting, ta opp vanskelige tema i menigheten, og tenke at vi har et ansvar i forhold til, hva skal jeg si, bruke et kristelig ord på det, disippelgjøring av ikke bare ungdommer som skal på bibelskolen, men av barn. Det blir jo liksom en blanding av ekstremt sorgfull og veldig provosert på en gang. Når jeg hører om hva som skjer i forhold til for eksempel påvirkning av kjønnsidentitet i barn. Og i Danmark kom det opp nå at de foreslår forslag fra år null. Det betyr at foreldrene skal gå inn og bare bestemme ved fødsel hva barnet skal være. Vi får det trygt inn i barnehagen våre, ifra de er veldig små. Og det opplever jeg som et overgrep mot barna våre så kraftig. Og jeg tenker at det går ikke bare på tro, men det går på, for meg, ren sunn fornuft. ABUP har fulle hus allerede, og jeg tør ikke tenke om 10-15 år hva som skjer med barn som blir utsatt for den påvirkningen. Og her må vi reise som Guds menighet og snakke om det som er vanskelig å snakke om, og vi er redde for å være politisk ukorrekte, men det må vi for Guds skyld våge å være i den tiden vi lever i. Det tror jeg. Truls, du er den yngste her på scenen nå, og du er i en fase også med barn hjemme her. Hvordan opplever du dette? Hva gjør du overfor dine barn for å være en god far og påvirker? Og litt i forlengelsen av det som Elin også sier her. Ja, da kunne jeg jo sagt at jeg vil la de være sånn som de er, og så videre. Som er slagordet til den Pride-ideologien, at man skal være seg selv sånn som man er. Akkurat som at man samtidig så er teorien at man skal være blanke ark. Mens jeg har en datter på 5 år, og en sønn på 10, og en sønn på nå snart 14. Så det er veldig stort aldersspenn, og hun yngste begynte jo i første klasse nå, og da var det jo en fylkeskommune som har kjøpt inn barneskolesekker til alle førsteklassingene, med Pride-logo på sekken, som alle skulle bruke. Og da vi snakket med datteren, hvordan skal du si til en 5,5 år gammel jente liksom at det merket der vil ikke vi at du skal ha på? Og da blir det sånn at det enkleste du forklarte da til henne er at jo, voksne som ser dette merket her kan begynne å krangle. Og vi vil ikke at du skal gå med et merke som gjør at voksne kan begynne å krangle. Så det var så enkelt forklart. Og til han som fyller 14 år, han fikk en vikarlærer. Han forteller alt som skjer i skolen om dette her. Og han fortalte at det kom en vikarlærer inn i naturfagstimen i vinter, så sa det, ja, og det er jo et mangfold av kjønn. Og da protesterte hele klassen. Det er det ikke! Vi trenger sånne friskuser som Truls altså, inn i nasjonen. Vi må be fram noen flere sånne. Kjell, for ikke så lenge siden så hadde Sigurd Grindheim, han hadde en artikkel i Dagen, der han på en måte gir en litt sånn situasjonsbeskrivelse ut fra hans ståsted om hvordan det er i Norge. Han går jo langt i å antyde at vi må ikke være så høyreste, vi bør ikke si så mye som kristne. Vi skal gjøre gode gjerninger, ja, men ikke si så mye. Og Espen også svarte jo glimrende på den artikkelen, det kan han se i Dagen. Men hva tenker du? Skal vi bruke stemmen? Hvordan skal vi gjøre dette? Det er historisk. Hvis vi ser snart 1000 år tilbake, Olav den Hellige,
Han hadde to prosjekter. Han hadde et politisk prosjekt, og han hadde et teologisk prosjekt, eller et omvendelsesprosjekt. Det omvendelsesprosjektet, det lot han faktisk kirke å ha. Og så hadde han et kristenrett-prosjekt. Det kristenrett-prosjektet, det rent politisk. Og det var bekjempelse av slaveri. Det var bekjempelse av retten til å drepe ufødte, altså nyfødte barn, og så videre, og så videre. Og da måtte han av og til bruke makt, fordi at det er sånn at de som har makt, de gir ikke den så lett ifra seg. Og de vil gjerne få lov til å beholde retten til å ta liv av barn og til å beholde slaveriet. Hvis vi går litt lengre frem tid, 1783, da det 12 menn som samles i London. De bestemmer seg for, de kristne alle 12. 10 kvekere og 2 evangelikale. De bestemmer seg for å starte kampen mot slaveri. Og det var ingen lavmælt affære, skal jeg si dere. Det var en høyrøst affære. De gikk imot de største næringsinteressene, og lære, offentlig lære, og så videre, og så videre. Det å kjempe frem kristen virkelighetsforståelse i lovverket, det krever at vi står på. Og av og til må vi offre livet. De soldaten som døde på strenden i Normandie i 1944, 6. juni, 10 000 amerikanere på en dag. Når før de gikk ut i den kampen, så ba Eisenhower om Guds velsignelse over dette korstoget mot nazismen. Av og til så det koster å kjempe for det som er rett. Vi som står på scenen her, vi er vant med å stå foran folk, vant med å være i media. Så står vi foran mange folk her, det sitter mange folk og følger oss på sending, som kan kjenne litt på dette, kanskje en sånn frykt, altså inn på sine arbeidsplasser, kan være inn i skolen. Og vil utfordre deg litt i det, Truls. Altså, hvordan kan vi leve dette her ut i hverdagen? Har du noe å si til de som frykter og lett blir tause? Ja, de 5 årene jeg har rukket å bli kjent med å forsøke å leve ut det kristne, da, hvis jeg kan si det så godt jeg kan, så vil jeg si at de jeg møter som deler mitt livssyn og som vil det samme, men som ikke gjør det samme, så er det for at det passer ikke. Det blir vanskelig på koret. Det blir vanskelig på trening. Det er noen på jobben og i pausen, og det blir så ubehagelig. Det passer ikke. Man skal liksom tilpasse til at det du stiller spørsmålet, når skal vi si det vi mener i slike politiske debatter som ble nevnt på panelet i sted? Kampene gjøres egentlig på pauserommet. Det gjøres på trening og imellom korøvelsene. Det er da vi kan snakke sammen, og det vi frykter mest, det er å miste vårt omdømme. Men det står vel en plass til at vi skal bære våre liv som villige og hellige offer. Og da tenker jeg at omdømmet er med på den lasten. Veldig bra. Og jeg har lyst til å utfordre deg også, Elin, i noe av det som ble sagt her i stad. Altså, dette med kvinnekampen, jeg vet at du har jo, det er noe som treffer deg veldig der også, det skal vi komme tilbake til senere, med kvinnen som også skal stå opp for barnet, men dette med at altså kvinnen finnes ikke lenger, og det at hun også sitter til avhør, fordi hun har sagt det som Kjell siterte der. Hva tenker du om det, og hva vil du si til kvinnene her? Hvordan kan kvinnene virkelig være på banen i dette? Du vet, det rystes jo i grunnvollen, vet du. Og vi skal liksom viske ut kjønn. Det er jo bare så banalt. Og så hinsides all fornuft at jeg har ikke ord for det. Og som, hvis den skal si noe til oss kvinner, så må vi jo reise oss da, dame. Og være den vi er. Den vi er skapt til å være. Stå opp for våre sønner, våre døtre. Heie på alle de små jentene. La det være et kjempebredt spekter i forhold til det å være jente. Hvem? Jeg blir så provosert av det. At noen skal liksom på et eller annet tidspunkt bestemme når tid du skal dreie til å bli gutt. Kan du tenke noe så ufyselig og så utrolig lite kvinnevennlig? Kvinnekampen, alle kvinnesakskvinner, nå må dere reise dere opp og si at det er jo helt en skam at noen skal kunne definere på hvilket punkt du går over
fra å være jente til gutt. Det jo et stort spekter av kjempefeminine jenter. Og jenter som mye tøffere enn de på andre siden. Men vi jo det vi ser ut som. Vi jo jente. Vi jo skapt som kvinne. Og vi skal få lov til å være det. Så hvorfor skal en ideologi som kommer i møte med noen som opplever det vanskelig å være kvinne i egen kropp, eller mann i egen kropp, hvorfor skal hele samfunnet fra barnestadiet inn i ungdomsskolen, inn i universitetet og inn i voksen alder, hvorfor skal det tres ned som om det var sånn for alle? Hvorfor ikke heller jobbe for en kjempegod hjelp og omsorg og ivaretagelse av den lille, lille prosenten som opplever at jeg kan ikke identifisere meg med det jeg ser ut som? Der må vi sette inn enorme krefter, enorme ressurser, men ikke la det bli en forvirring for menn eller kvinner, for barn, at de skal begynne å sette spørsmålstegn, eller at vi skal sette spørsmålstegn, til og med som voksne eller som ungdommer, at vi det som vi ser ut for, fordi om at det skal karakteriseres, og at muligens noe annet enn det. Vi må reise oss opp, og vi må ta blad av munnen, og intet mørke for mørk for Gud, derfor så sier jeg bare evangeliet har brutt gjennom mye verre ting enn dette, og har forvandlet samfunn, personer, områder, i alle tider. Så jeg er full av håp, men vi er nødt til å tro på evangeliet, kraften i evangeliet, fylles av Guds ånd, og våge å stå for noe i den tiden vi lever i. Det tror jeg det noe av det sterkeste og tydeligste jeg har hørt fra Elin. Ha? Kjell, du skal få siste ordet i dette. Det som er viktig, synes jeg, altså, den rollen jeg har nå og har, det er å forstå, altså, hvorfor skjer dette? Hvorfor denne brutaliteten? Jo, igjen, dette er altså en ideologisk tanke som bygd på en løgn. Den totalitær i den forstand at den krever at vi alle bøyer oss. Det ikke lov å være uenig i dette. Alle lærere i norsk skole må være enige i dette, for eksempel. Du er nødt til å undervise. Og da blir dette, da skjer dette, altså at det er totalitære. Og det er så, det er viktig å forstå at mot det totalitære så kreves det kamp. Altså det, ja, amen. Vi må stå opp. Amen, ja. Det skal vi virkelig ta med oss. Og derfor er vi her, og derfor skal vi være her i noen timer til. For dette brenner vi for. Takk skal dere ha.